God morgen, da er klokka litt over 8, og jeg skal altså kjøre til frisøren. Jeg skal være der sånn litt før 9, så jeg må egentlig bare komme meg i bilen, og så snakkes med hos frisøren. Da har jeg fargen i håret, og så sitter man en halvtime, og så skal jeg spille det ut, og så er jeg ferdig. Jeg kan vise dere finishen helt til selv, så wait and see! Voilà, da er jeg done! Ja, jeg gjorde ikke noe særlig med det, jeg har bare fønt litt grann, og tørket det. Nå skal jeg på butikken. Og så skal jeg vise meg hva bedre når jeg kommer igjen. Snakkes! Voilà, da er jeg done hos frisøren, og jeg er kjempefornøyd med fargen og alt. Det ble veldig bra, sånn som det alltid blir, så jeg pleier alltid å være fornøyd. Jeg klippte det ikke denne gangen, for jeg klippte så mye sist, men det er jo fortsatt like fint i tuppen og sånt. Det jeg skal nå er at jeg skal lage middag til at Nikolas kommer hjem, for jeg må spise før jeg skal på jobb, så skal jeg på jobb, ja. Men jeg tenkte, bare siden så lenge siden jeg har filmet og vært på YouTube, så tenkte jeg at jeg vil vise dere litt hvordan det går i drivhuset vårt, for der blomster det ganske opp, for å si det sånn. Først og fremst, skal vi se, få litt fokus. Først og fremst så blomster de blomstene her veldig godt, og de også. Det er noen som ikke synes det er så godt i vermen, så han ligger sikkert ikke inn. Men her ser dere at det har skjedd litt siden sist. Vi har faktisk begynt å spise denne salaten. Det er derfor det ser litt sånn rotet ut. Jeg skal faktisk ha en del av denne salaten i dag til... jeg skal lage middag, og det skal da være sånn kyllingsalat. Så jeg skal ha masse av disse bladene til det i dag. Vi har tatt ganske mye allerede som ligger inne. Og gulrøttene nærmer seg, og purren begynner faktisk å smake som purre. Så nå begynner drivet seg å bli virkelig bra, så jeg gleder meg bare til gulrøttene og purren også er ferdige. Men imens så kan vi jo begynne å bruke salaten selvfølgelig. Her har jeg jo en bolle med litt mer av salaten som jeg har tatt inn. Denne har jeg da vasket og gjort sånn, og de er skikkelig krispige og gode. Så, men jeg tenkte egentlig litt at jeg måtte gi litt salat til familie og sånn, for der kommer det så sykt mye nå at man rekker ikke spise det opp før det blir ødelagt. Så derfor tenkte jeg at da tar vi kyllingsalat i dag, sånn at vi får spise litt av salaten. Men siden jeg skal jobbe i dag, så blir det ikke mer filming i dag, så jeg tenker vi snakkes i morgen. I morgen så skal jeg på... middag hos mor til Nikolas i sånn ettermiddagstida, og der kommer da besøk fra familien som langt vekk herfra kommer fra, holdt på seg. Der kommer da besøk fra folk fra Namsos eller noe. Så det skal vi i morgen, og på lørdag så skal jeg jobbe sånn at jeg får ferie tidligere, og så skal vi en bursdag til bringe familien og litt sånne ting. Så dere får bare følge med, så vi snakkes! Ha det bra! Hei, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Forrige klipp eller video sluttet ganske brått. Jeg lovte dere skulle få være med i helger og sånne ting. Men på torsdag på kvelden så ble jeg ganske dårlig. Så fredag morgen til nå, mandag ettermiddag, så har jeg vært innlagt på sykehuset. Med magesmerter og sånne ting, og det var så intenst at jeg var så dårlig, så jeg har ikke klart å filme, og jeg hadde ikke kamera med meg, for alt dette skjedde ganske brått, så jeg kom liksom inn på sykehuset med ingenting. Så ja, nå har jeg endelig fått lov til å komme hjem, men jeg må gå på medisin hjemme og er sykemeldt, og må slappe av mest mulig, så tenkte jeg at jeg ville ikke avlyse vippetimen min, så jeg skal nå øyeblikk der og gå opp på meg vipper igjen. Så jeg gleder meg til, så jeg tenker dere kan være med meg litt denne uken her, i og med at det ble så på avslutning siste uka. Jeg skal et par ting. I morgen så skal jeg på en behandling. Jeg klarer ikke å filme den da, for det er liksom, det mener jeg at jeg skal slappe av.
Men også skal jeg til tannlegen på onsdag, og så skal jeg på besøk til mormor og morfar. Men jeg kan jo ikke kjøre bil, så jeg er ganske avhengig av folk som kjører meg og sånn, så jeg blir hentet og kjørt til mormor og sånne ting, eller mormor og morfar og Nikolas og så. Mormor til stedsøsteren min skal hente meg og sånne ting. Så det blir litt sånn, ja, sånn denne uka. Og på torsdag så skal jeg på en sånn kurs for sånn legemiddelhåndtering. For neste mandag så begynner jeg i ny jobb, så det gleder meg veldig mye til. Så nå må jeg egentlig bare prøve å bli frisk denne uka, sånn at jeg er klar til å begynne den nye jobben. Men nå må jeg komme meg til vippetime, så say goodbye to no lashes and hello to new lashes. Bye! Boom! Da var det 2 timer senere, og jeg har da fått meg vippene som dere ser. Og jeg ble veldig fornøyd. Jeg vet ikke om dere ser de her best, eller... Sånn, kanskje? Jeg ble veldig fornøyd, og de ble veldig tøtte og fine. Så nå ser det ut som jeg har sminke på hele veien igjen. Vi var også og handlet litt. Litt mat. Så nå skal vi gå og... Eller gå. Nå skal vi fylle inn i det tomme kjøleskapet, for det ble ganske tomt inn i her, synes jeg. Det er liksom bare sånn rester av ting og ting. Så vi har handlet litt. Så nå skal jeg egentlig bare... Ta og så rydda inn i kjøleskapet og legge på plass, og så skal Niklas legge seg, og det skal nok. Jeg var også ganske trøtt, for når jeg var på sykehuset så våkna jeg hele veien om netten, jeg fikk sove ikke så godt. Og jeg ble vektig i 7-8-10 om morgenene og sånt, så ja. Jeg tror det er på tide å sove litt, så ja. Så vi snakkes mer i morgen, ha det bra! Hei, god morgen. Jeg har rukket å dusje og sminke meg og litt sånne ting, og jeg var litt dårlig i natt, så jeg lå litt lenger frem på. Men jeg tenkte å vise dere hva jeg skal ha til lunsj. Jeg skal da prøve meg på sånn denne smoothie bowl, eller hva det heter. Det ser veldig godt ut, så jeg har da nettopp til å lage meg en smoothie bowl. Så skal jeg ha litt banan, kiwi, eple og sånn chiafrø oppå. Her ser dere at jeg har lagt min smoothie bowl. Det er da første gang jeg har lagt den, men han ser veldig god ut, så nå gleder jeg meg til å ha litt lunsj. Så jeg skal da spise lunsj, og så skal jeg ned på Klinik Marine og ta den der timen som jeg har. Og så skal jeg kanskje treffe mamma, for hun må kjøre meg rundt. Så skal jeg hente noen få ting og gjøre noen små ærend. Og så tenkte jeg å begynne å rydde litt i sminken og litt i klærne etter hvert. Så vi snakkes litt senere. Ha det bra. Hei og god morgen. Nå er det onsdag, og klokka er snart 10. Jeg hadde timer hos tannlegen 9:30, og trodde egentlig at jeg skulle båre vekk fyllingen min, for det var, de hadde ikke fulgt skikkelig tannet min for 2 år siden, når jeg hadde hull. Så jeg skulle egentlig båre det vekk, tror jeg. Men... det var helt fint, så det var bare et sånn hei på toppen, så de bare polerte det vekk og la litt ekstra fylling på toppen. Så det tok ikke mer enn 10 minutter, så nå venter jeg på at morfar skal komme og hente meg, og så skal jeg se den nye leiligheten til mor og morfar og være litt hos dem. Så vi kan snakkes litt mer senere. Hei, da var jeg tilbake igjen, og nå har jeg kommet hjem, og jeg har bare slappet av litt, for jeg ble litt dårlig i magen igjen. Som sagt, jeg var jo innlagt på sykehuset i helga til mandag ettermiddag. Så jeg er ikke helt gode, så derfor så trenger jeg å ta litt pauser og bare slappe av litt. Legger meg ned på og tar medisiner. Men nå har jeg fått slappet av litt, og vi har fått opp den siste persiennen. Det kom en mann i dag når jeg skulle gå til tannlegen. Men så er det jo så typisk. Jeg har ventet på denne her kjempelenge, og når vi først får den opp, så klarer han å sprekke vinduet. Så nå har vi fornytt vindu og alt sånn, ja. For det går jo for nå selvfølgelig, men da kom sprekk i vinduene, og det er jo helt nye. Så når han hang de opp, så sprakk han det tydeligvis, så ja. Men så har jeg fått rydda litt. Dere kan få se, jeg har rydda og vasket litt på de gangen. Stua, jeg er ikke så lei av reklame. Det kommer så mye reklame hele veien. Så dette er lite
i forhold til hva vi pleier å få. Så går vi ut og hive. Rydda litt her, så vi bare så på det. Fått vaske i alle vinduer og sånt, det var herligt. Og vaske opp her. Og så har jeg fått rydda på kjøkkenet. Ja, jeg kan lukke døra. Vi får rydda på kjøkkenet. Og flaks, vi fant faktisk ut nå at vi spurte de med leie oss hvorfor det ikke er stikkontakt til kjøleskapet, for da de som satt inn kjøleskap på oss, de har bare stappet i veggen der. Men så fant vi ut at det der er stikkontakt bak den skuffen der, så han skal komme og bare holde i morgen, og da får vi endelig vekk disse to. Så det blir fint, da kan vi få de vekk, og det er jo ikke så fint å ha de. Og jeg har brukt læretygget til å henge den opp, og så har jeg liksom skjult denne med brødboksen. Så det blir veldig godt å bare få det vekk, så blir det så mye mer ryddigere og finere med en gang. Og så har jeg faktisk ryddet av skapet på badet og på rommet, skal vi se. Se, får på litt lys. Ja, jeg har ryddet og vasket litt her. Sortert litt på håndklærne og litt sånne ting. Skal vi se. Og så har jeg ryddet rommet. Jeg har ikke fått sortert klærne nå, det skal jeg gjøre i øyeblikk. Men jeg har ryddet resten og fått vasket litt og vasket kostene. Og ja, det er jo alltid kjekt å bare få rene koster. Og så tenker jeg at nå som jeg har fri og sånn fremover, så tenker jeg at jeg skal bruke tid på å omorganisere litt her og i sminkebordet der. Og selvfølgelig oppi der, og lage et litt bedre system og vaske litt og se om det er ting jeg skal kvitte meg med. Og det tenker jeg også å gjøre med klær nå, at jeg skal gå gjennom. Jeg har lagt et par nye klær der, eller ikke nye, men vaske klær der, som jeg tenker jeg må gå gjennom. Og så skal jeg gå gjennom hele skapet, og så ser jeg om at det er ting jeg ikke har brukt på lenge, og om jeg eventuelt skal kvitte meg med det, for det er ikke ut så klær du ikke bruker, eller ikke passer, eller som er for store, eller ja. Så nå tenker jeg at jeg skal slappe av litt, og så tenkte jeg å lage boller, for det er alltid greit å ha boller, så Nikos kan ha med seg på jobb og sånne ting, og ta på litt bra. Og så tenker jeg egentlig å avslutte denne vloggen, så tenker jeg at siden det er torsdag i morgen, så begynner jeg med en ny vlogg til i morgen, så jeg må jo redigere den i kveld. Så det ble da slutten på denne vloggen. Jeg håper du likte denne videoen, og hvis du likte den, så ikke glemmer meg en tommel opp, og ikke glemmer å abonner på kanalen min, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra! You think that I'd be happy without all of that constant push and pull?